Ja, nå står vi her utenfor speiderhuset i Søndre Flagen, og så skal vi overraske speidergruppa her, KFUM KFUK, for de har nemlig vunnet kulturprisen for 2021 i Tønsberg. Hei alle sammen! Hallo! Leder av et kulturutvalg og en tidligere speider for å gratulere dere med kulturprisen for 2021 i Tønsberg. Har du vært speider? Jeg hadde en kort tid som speider i Drammen da jeg bodde der, så jeg har vært innom, ja. Da det bare skikkelig folk her, mange ja. For det jo sånn at en gang speider alltid speider. Ja, ikke sant? Ja, nettopp. Dere får altså et kunstverk. En blomst. Og så følger det med noen penger. Ja. Forrige gang så hadde vi en kjempestor sjekk med, men den... Den var ikke verdt noe. Nei. Det var bare papir. Hvor mye får dere da, Alexander? På vei inn så tenkte jeg, hva var det? Så det husker jeg. Jeg vet det, altså. Ja, du vet det, du er. Ja. Dere får 50 000 kroner. Oi! Det er veldig, veldig hyggelig. Det hadde vi ikke ventet, men det er jo kjempekoselig at vi blir anerkjent, eller speiderarbeidere blir anerkjent på den måten. Så det er supert. Vi er en ganske stor speidergruppe. Vi har 110 medlemmer i kirka i alle aldre, og vi er jo stort sett ute i skaven og tenner bål og griller pølser og ja, gjør sånne typiske speiderting, kanskje. Og det er veldig gøy. Ja. Vi har også masse nye ledere nå, det synes jeg kjempegøy, at vi har et tilsig av lederstab også. Altså, dere gjør jo et helt fantastisk arbeid for barn og unge, og ettersom jeg har skjønt, så er jo Søndre Flagen en av de vitale speidergruppene, altså en av de største i landet faktisk nå. Så det er vi jo veldig stolte av. Og så er det jo sånn at dere har holdt på i 100 år, over 100 år. Og det, ikke dere da, men noen før dere. Og det står det stor respekt da. Det er utrolig viktig arbeid dere gjør. Vi var 100 år i fjor. Vi ble startet i 2021 da. Det er jo litt artig da at noen av de som er speidere i dag er fjerde generasjons speidere i Søndre Flagen.